Ja, jeg har bedt om fund, og jeg vil ta seg litt om det er mulig vi har lønarhakkan. Lønarhakkan? Ok. Hva tok så da? Jeg har vi også om det, jeg halte at 3000 kroner er passande. 3000 kroner? Ja, det er synter. Hva gav vi? 3000 kroner. Men, ok. Ja, det passer faktisk vel til det at vi atla bruker på rampene til Paul. Det kunde ganska være en løsning. Hva sier du?